Hva synes du om at EU får prisen vår? Jeg synes det er en god utdeling, jeg. Man kunne godt ha fått den for lenge siden også. Hvordan tror du andre land kommer påvirke med fred når EU vinner? Så det er jo tanken om at det å samarbeide over grensene og prøve å skape grunnlag for fred, at det er det prinsippet som gjelder, og det er jo et globalt prinsipp som andre kan følge etter. Hvor interessert i fred var du når du var på min alder? Ja, du vet at jeg vokste jo opp i etterkrigstid, så vi var fortsatt preget av det våre foreldre og delvis vi selv hadde opplevd under krig i Norge, ikke sant? Så for oss var fred veldig viktig. Kanskje viktigere enn mange unge nå, for nå kan man ta fred som en selvfølge, hvis man er vokst opp i Europa. I hvert fall i denne delen av Europa.